Ivar Aasen. Ivar Aasen ble født 5. august 1813 på gården Aasen i hovedbygda på Sunnmøre som sønn av småbrukeren Ivar Jonsen. Han ble døpt Iver Andreas, men endret navn i 1845. Gården han vokste opp på var isolert, så han hadde ingen kamerater. Dette førte til at han leste mye i de få bøkene familien hadde, deriblant Bibelen. Faren døde i 1826, og de mistet begge foreldrene tidlig. I foreldrenes fravær ble broren den nye familieoverhodet. Han satte Ivar til gårdsarbeid og lot ham ikke utvikle de intellektuelle evnene sine. Men Ivar utmerket seg likevel ved konfirmasjonen, og presten skrev rosende ting om han i kirkeboken. Han lærte seg norrønt, engelsk, fransk og latin. I 1831 begynte han som lærer å reise fra bygd til bygd, og underviste og ble etter hvert huslærer hos prest Hans Konrad Thoresen i Herøy. Selv opplæring av presten og Aasen begynte blant annet å lære seg tysk og latin. Thoresen ble 1843 sogneprest i Korskirken i Bergen under Naumann. Deretter var Aasen privatlærer hos kaptein Ludvig Daae, som var Thoresens svoger. Han jobbet for han i 7 år. Aasen ble innkalt til militærtjeneste 3 ganger, men møtet aldri opp. Ivar Aasen begynte å granske sin egen sunnmørske dialekt og plantelivet i distriktet i 1836. Bestemte han seg for å starte å lage nynorsk som skulle bli utløsen for det danske språket. Fra 1842 til 1846 reiste Aasen rundt i landet og samlet ord fra alle forskjellige dialekter. Han hadde en avtale med firma som finansierte reisen. Aasen hadde flere eventyr, noveller og dikt, men han klarte aldri å bli veldig kjent for det. Ivar Aasen. Som forfatter begynte han tidlig å dikte, men det var først i 1850-årene han ble moden som dikter. Han utga adskillige eventyr og sang, og i 1856 en stor samling norske ordspråk. Ja. Dette var ting han plukket opp under sine år som reisende språkforfatter. I 1855 ga han ut syngespillet Erveringen, og i 1863 kom diktsamlingen Symra. Aasen brukte landsmålet bevisst i alt han skriver. Han ville skrive slik at alle kunne forstå, og han ville særlig at småbondene og mannen i gata skulle kunne lese og forstå det han skrev, like godt som storbøndene og embetsmenn. Aasen var en formsmester, og skrev blant annet Gamle Norig, hvor han brukte eddakvadets metrum med kvass rytme og harde bokstavrim, som knytter dette opp til nåtiden med moderne enderim. Han var ikke som de andre bonderomantikerne, som la et lite romantisk slør over det de skrev. Aasen ville skrive om ting som slik det virkelig var. Han var selv vokst opp som fattig bondegutt og skrev mye fra bondemiljøet. Men han skrev også sentrallyriske og personlige dikt. I dag er Aasen kanskje mest kjent for diktet Nordmannen mellom Bakkar og Berg, men også andre tonesatte dikt som Det er gamle fjell, Gamle Grendi, til Lags båt alle, og Du søndagskveld er kjente. Ivar Aasen og landsmålet. Den første systematiske granskning av det nynorske språket ble utført av Ivar Aasen, grunnleggeren av norsk språkvitenskap. På 1840-tallet reiste han rundt i landet og studerte dialektene. Over en periode på flere år publiserte han mange ordbøker og grammatikkbøker. Aasens arbeid bygger på at dialektene hadde en felles struktur som gjorde dem til ett språk og skilte dem fra dansk og svensk. Det sentrale for Aasen ble derfor å finne frem til og vise det strukturelle samsvaret mellom dialektene. Alt målarbeidet til Aasen var basert på dette synet. I motsetning til de fleste andre som gikk med tanker om et landsmål i 1840-årene, så Aasen for seg et nytt bruksspråk som skulle fungere i praksis, og ikke et språk som bare skulle være til stas og brukes til vitenskapelige formål, som nedskrivning av folkediktning. Derfor ville Aasen at det som ble skrevet på landsmål skulle være mest mulig enhetlig. Jo mer enhetlig det var, jo mer gjenkjennelig og lettlært ble språket, og desto større respekt ville det få. Det pedagogiske for Aasen lå i den stabile normen og den indre sammenhengen i språket. Det var hovedgrunnen til at han la så mye inn på å motarbeide variasjon i språkbruken og endringer i landsmålsnormen, helt fra 1850-årene til han døde. I tillegg til de praktiske hensyn,
la Aasen vekt på at språket skulle ha en respektabel form. Dersom det skulle være konkurransedyktig med dansk, måtte det ha trekk som folk var vant med fra skriftspråkene i dansk og svensk. Begge hensyn virket inn da han fulgte skriftsystemet i nabospråkene, og når han valgte de mest historiserende dialektformene.